Nei, men jeg meg. Kanskje det du som ser ut som meg? Nei, for det du som på skjermen. Jeg her. Det kan jo ikke være jeg som meg, og du som ser ut som meg. Men jeg vet at jeg ekte. Men jeg også ekte. To tell you, we've seen this happen over and over again. Thinking that a little time might solve a problem, I look at you and I'm a silent friend. So what are you smiling? Little boy.